etter at Voss fikk tildelt VM, så kom Halfpipe inn på OL-programmet. Og den ble skalert opp fra en sånn liten barnepipe til en sånn monsterpipe som det er krav om i dag. Og så de at det var litt vanskelig å bygge det på Voss, og så kom de da til Heming, som er den største twintip-klubben i Norge, og spurte oss om vi kunne gjøre det. Og der har jeg jobbet i mange år, og så ble jeg engasjert som prosjektleder for VM, fordi at vi hadde snowboard-VM her i fjor. Og alle snowboarderne mente at det var en av de beste pipene de hadde kjørt, så det er kult å vise den frem til twintip-eliten også. Det er veldig stor etterspørsel etter å kjøre VM, særlig nå som det blir siste VM før første OL. Og som viktig OL-kvalik, så kommer jo de aller, aller beste. Jeg håper jo at et VM her i Oslo setter Oslo på kartet som en viktig destinasjon for twintippere over hele Norge og kanskje i Europa. Oslo Vinterpark gjør en god jobb nå med å få opp en god terrengpark. Oslo kommune hjelper til mye med å finansiere opp halfpipen. Så jeg håper at vi gjennom VM kan få litt større interesse rundt sporten, både blant kids som har lyst til å kjøre halfpipe, men også blant media og sponsorer. Og at vi også kan legge grunnlaget nå for fremtidige arrangementer på World Cup eller VM-nivå. Den frivillige innsatsen er helt uvurderlig, både nå i byggfasen. Vi har fått veldig god hjelp av mange frivillige som hjelper til med alt fra å kjøre rundt og hente sofaer og ledninger og ting og tang, til å sette opp telt, til å rigge lysene, lyd og alt mulig. Det har gått ganske smertefritt å få frivillige. Bare takk alle som vil stille opp og støtte arrangementene. Vi trenger de virkelig. Bakken kommer til å være åpen hele tiden, sånn at det er fullt mulig å ta seg ut dit på ski, og så få noen gode runder på ski på ettermiddagen. Teste ut den nye sekseteren her i Villeløypa, og så komme seg inn i arenaen i halv åttetiden for å få med seg VM-finalen. Så blir det veldig gøy å stå her og se på neste års OL-stjerner konkurrere i Oslo. Håper at Oslos befolkning kjøper billetter på billettservice og tar turen ut tirsdag 5. mars klokken halv åtte for å se verdens beste konkurrere.